For da har vi blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge i arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge er i virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunnet vi holder en del av, det ekstremt viktig å bevare, og da